å skape de nye løsningene. Være med der nyskaping skapes. I en pulserende hverdag omgitt av nysgjerrighet. Omgitt av mennesker som vil. Og de som kan. Og de som ønsker. Alt på samme sted. Delt med alle. Alt dette er ikke så uvanlig i en metropol, men hvis du samtidig kan oppleve dette, og dette, og dette. En pust for kropp og sinn, alt på samme dag. Uten kø, uten mas eller trikk. Da er du på Sørlandet, da. Tenk å være nærmest resten av verden. Kunne koble sammen hverdagen med kontinentet, og samme dag som du møter verden der ute, kan du nyte middagen med de du er glad i her hjemme. Hente fine barn hos kjente. Dele verdifull tid sammen. Oppleve og kunne ta på kunnskapen som trengs for fremtiden. Kunnskapen, ja. Og kunne skape. Skape magi. Skape ny velferd. Skape opplevelser. Skape hjerterom. Skape mennesker. Glade mennesker. Skape de sånn at de får tro på fremtiden. Og nåtiden. De små steg og de store steg. For teknologien, for levebrødet, for miljøet og for de som bor her. Levebrød, ja. I alle tider har havet gitt oss mat på bordet. Det gjør havet fortsatt, og skal også gjøre det i fremtiden. Kunst og kultur har også gitt oss mat. Til hjerte og sinn. Og det gjør kulturen ennå. Og havet og kulturen skal også gi oss hjertemat i fremtiden. Eller nåtiden. For her har fremtiden startet for lengst. Som hos våre forfedre i seilskutetida er det innbarket i oss at vi skal sette seil. Utforske havet, verden. Finne våre veier. Ut. Og seil setter man sammen. Alle mann på dekk, brett opp armene, hal i og dra om du er fisker eller fører ordet. Og om du forsker eller smir. Og når vinden tar tak og kursen er satt, kjennes livet som en drøm. Der alle er med, syngende, smilende, jublende, store og små. Ja, særlig de små. De skal stå først, fulgt fram med en trygg hånd på roret. Ut, ut til verden. Ikke fordi vi vil bort, men fordi verden trenger oss. For det vi skaper sammen, det trenger verden. Derfor skaper vi. Derfor deler vi. Derfor deler vi det vi opplever. Og vi deler stillheten etterpå. Sammen.